Hallo, hallo. Hallo, hallo. Hei, hei. Velkommen tilbake til en ny video med Dekanikeren. Vi holder på med Mustangen. Vi er snart ferdig. Vi trenger å få i gang motoren, fullføre den helt. Vi trenger å sette på plass girkasse. Sette på plass er den vel gjort, men fullføre alt og koble til og sånne ting. Vi trenger også å fikse opp litt av eksosen. Den er ikke helt bra. Litt sånn rart oppsett fra før på den. Historien bak det var jo det at eksosen endte rett før bakakslingen. Og forrige gang jeg var på EU-kontroll, så sa de det var ok av en eller annen rar grunn. Nei da, han sa ikke det var ok, men jeg fikk det godkjent, for det er sånn gammel dritbil likevel. Men han sa det at til neste gang så får du eksosen til å komme hele veien ut, da. Det var veldig viktig. Så det er det som er målet nå, før neste EU-kontroll som jeg skal ha. At jeg får det opp og går. Nei, vi får nå bare sette i gang, og så ser vi hvordan det går.
Altså, come on igjen. Nå er det 3 uker siden jeg startet Mustangen på nytt. Og ja, den startet helt fint. Men girkassen, den ikke helt, helt glad i meg. Jeg har styrt og styrt og styrt på med den girkassen. Den lekker både her og der. Jeg har funnet en sprukken bunnpanne som vi har fått sveiset sammen igjen. Og så har jeg jeg vet ikke hva det kalles. Det er en sånn, det er inntaket for vakuumen på girkassen. Den er en sånn liten dings i bakkant av girkassen som også lekker olje. Den har jeg skrudd ut, tatt på litt sånn tetningspasta og så skrudd fast igjen. Sørget for at ikke noe kommer inn i girkassen. Jeg var jo også så smart at jeg skrudde ut en plugg som så ut som en oljeplugg på siden av girkassen. Fordi at jeg var i mistanke om at girkassen var fylt for mye olje. Det var ikke en oljeplugg. Det var noe som styrte et eller annet inn i motoren. For den skruen som sto i der, den var plutselig så lang. Så ja, det var ikke så gøy. Nå sitter giren fast i drive. Jeg klarer ikke å gjøre noen ting. Jeg klarer ikke å sette den i neutral, park eller revers. Så og det er sikkert jeg som har gjort et eller annet når jeg skal dumme meg og skru på ting så jeg ikke vet hva jeg er. Hjelpe meg. Heldigvis har jeg en girkasse til, så hvis det er skikkelig krise, så får jeg heller bare sette i den, rett og slett. Men det er jo typisk mye flaks da, at det er noe utrolig alvorlig gale med den også. Bare vent og se. Bare vent og se. Jeg har bestilt nytt eksosanlegg. Det var helt forferdelig å holde på med denne greiene. Jeg har sånne der biltema-opplegg på eksosen helt fra grenrørene og bak. Det er noen Simons potter som står på, og de er ikke riktig i forhold til hva setup skal være. Og ja, den akselbanden som er fra biltema, den er ikke ekstrem nok, for å si det sånn. Den bør bøye seg mye mer over. Eller har i hvert fall en mye større bøy. Så ringte jeg til amerikanske bildeler, .no, og spurte de hva de skulle ha for et nytt eksossystem. De skulle ha 3600 kroner for det billigste. Og jeg fikk helt total sjokk, og jeg sa ja med en gang. Og jeg må vente 2 uker før jeg får det. Så EU-godkjenning, det blir utsatt enda litt til.